about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Och där kan jag endelig si velkommen smidvake til en ny vlogg. Jeg tester jo igjen det her nye kameraet mitt. Jeg så sist gang så sa dere, det er litt shaky. Og det sikkert på grunn av en innstilling, håper jeg. Jeg har i hvert fall sett at det skal være veldig bra stabilisator på det her kameraet. Men det gjenstår å se, tenker jeg. Så nå har jeg tatt på alle auto-innstillinger som liksom skal være det beste. Og så prøver jeg det sånn her i dag. Vi skal fikse neglene i dag. Det er derfor jeg har stelt meg. Jeg er tidlig oppe. Jeg skal selvfølgelig ta med meg foundation, concealer og alt ned til Anna's Beauty Place. For hun vil alltid se på nyhetene. Åh, det her er så uvant med nytt setup. Og jeg vet at det har vært så mye informasjon på Instagram, YouTube, hele pakka på de her, så jeg gadd ikke å ta dere med på hele prosessen i dag. Så da har jeg sminket meg, gjort meg klar, nå skal jeg bare skifte, og så stikker vi ned til Anna's Beauty Place. Fixing my nails, jeg lurer på om jeg vil ha noe litt freshere den gangen her, for nå er det liksom... Eller jeg liker fargen, jeg elsker den fargen her, men jeg vil ha de litt lysere, tror jeg. Da gjør vi det. I will change! Og der har jeg skiftet. Baggen er pakka, jeg må alltid ha meg en ekstra genser, for jeg synes alt blir så sjukt kaldt når jeg sitter så lenge stille. Foundation og concealer er med, og vi stikker ut i bilen. Her. Nå får jeg jo teste litt når jeg faktisk går rundt. Har jeg ikke nøkkelen nå? Hallo? Hvor er den nøkkelen? Og så er det rart jeg alltid får dårlig tid. Det kan jo også ha noe med at den rister så fælt fordi at jeg går veldig aggressivt. Eller jeg går ikke aggressivt. Men alt jeg gjør nesten er veldig sånn fort. Kaste meg rundt, slenge med armer og bein. Arro, det er så kaldt ute! Hva er det med det her været? Jeg føler seriøst at jeg tror det er varmere enn det er hver eneste dag. Og vet du en annen ting? Nå er det ikke lenge til jeg har bursdag. Det er veldig rart, egentlig. Jeg har ikke lyst til å gjøre noe særlig på bursdagen min. For det første på grunn av korona, så det er liksom ikke så veldig mye enn få gjort. Men jeg tror kanskje at dagen etter bursdagen min eller noe sånt nå, fordi bursdagen min er på en torsdag, så tenkte jeg at 7. mai, liksom dagen etter, så kunne jo kanskje jentene kommet og grillet ut eller noe sånt nå. Jeg får alltid litt sånn dårlig samvittighet når jeg har bursdag, fordi at jeg har ikke lyst til at de andre skal føle et press på, at de skal liksom trenge å fikse for meg, eller overraske meg, eller gjøre noe koselig for meg, fordi at jeg liksom setter veldig pris på de generelt. Men jeg tror veldig ofte at det er oppi hodet mitt, at det på en måte er stress. Jeg vet ikke, poenget med det var egentlig at jeg håper at det er fint vær når jeg skal bursdag, så vi i hvert fall kan sitte ute. I dag er det torsdag, og i går hadde jo vi lansering på It's Iconic Foundation og concealer. Det var jo helt insane. Det var helt sinnssykt, liksom. Jeg har aldri vært med på en sånn lansering på Kaja i det hele året jeg har vært med nå. Eller er det mer? Herregud, jeg har vært der over et år nå. Nettsiden var nede i 1,5 timer. Det var kaos. Men det er jo så fett da, så gøy. 2N, 3N, svamp, kost. Det bare fløy ut liksom. Og da skal det også sies at totalt, liksom i Sverige, Norge og generelt, så solgte vi 150.000 produkter. Man kan jo bare prøve å wrap your head around that. Det er så vilt. Men herregud så glad jeg er. Å herregud, det er jo en ting å selge produkter. Det er en annen ting at dere faktisk får det hjem og kan gi tilbakemelding. Og hva dere syns, hvordan dere oppfatter de, om det funker for dere. Altså det er jo det der som er gøy. Ellers så tenker jeg at jeg kan oppdatere litt senere på husprosjektet. Fy faen hvor mye som har skjedd der. Det skal jeg bare fortelle dere. Og ikke bare har skjedd. Det er så mange utfordringer, at jeg blir gæren liksom. Så jeg har faktisk prøvd å jobbe så mye som mulig med det, for det tar jo så lang tid. Det er jo helt sinnssykt hvor jeg kan oppdatere dere på det senere. Jeg skal se også om jeg rekker å treffe Merete for en kaffe etter at jeg fiksa neglene. Så det her blir veldig koselig da. Jeg gleder meg faktisk til å ha dere med i dag. For i dag er det ikke så intenst stressende som det har vært de andre dagene denne uka her. Vi ses hos Anna's Beauty Place.
så fint det i byen i dag. Det her egentlig det fineste stedet vi har i Skien, spør du meg. Men det ingen som bruker byen her. Det ikke normalt. Vi skal i hvert fall inn. Her vi. Anna's Beauty Place. For so long I've been trying to get you out of my head. Oh yeah. But somehow I always seem to wake up in your bed. Baby, if we talk for a minute, then maybe we'd be getting somewhere. I just wanna love you a little to see where this is going. Ja, vi har träffat Merete här. Nu ska vi ta oss och ja, alla ska ju alltid se på nyheterna från Gaia. Men vi ska spisa lite lunch. Det ska bli så gott. Litt smør, poteter, kyllingsalat og brød. Digg, digg. Jeg hjemme igjen. Sånn her ble neglene. Altså, det her jo min favorittfarge, favorittform. Det her Baby Boomer. Jeg har vært og hentet en pakke fra Naked, for jeg skal ha samarbeid med Naked igjen, og jeg gleder meg så til det. Jeg har mistet all leppestift, og jeg har faktisk dårlig batteri på det her kameraet nå, fordi at det litt andre batterier enn jeg vant til. Så jeg tenker at jeg skal lade det her, så skal jeg stikke ut og fikse de siste tingene, og så kan jeg heller komme tilbake til dere og vise dere hva jeg har kjøpt, for jeg skal kjøpe noe til en shoot. Så det blir bra. Jeg har også fått en helvetes levering fra Clarins her. Clarins så gode produkter. Veldig glad for det her. Da stikker jeg ut og gjør det jeg skal, svarer litt på mail, og så kommer jeg inn her etterpå. Da har jeg faktisk vært på butikken, og jeg har kjøpt så mye mat. Altså, nå har klokka blitt 17:30 på kvelden. Jeg har ikke kommet hjem før nå. Men som sagt, jeg har kjøpt masse mat, masse ny mat, som jeg har lyst til å teste. Noe som så digg, det noe av det jeg synes kanskje mest luksus sånn i hverdagen, det å ha masse utvalg hjemme. Noe av det beste jeg vet. Jeg tenkte jeg skulle teste noe, for de her tror jeg nye. Jeg har jo gått mye bort ifra melkeprodukter, og det kun fordi at huden min tålte rett og slett ikke å ha så mye melk. Altså, melk kan sette i gang talgproduksjonen. Jeg har mye talgproduksjon i huden min fra før, fordi at jeg har en kombinert hud. Begynner å stabilisere seg veldig, og spesielt nå etter jeg har sluttet å drikke så mye melk. Men det jo så mange gode alternativ uansett, og de her da nye. Den ene med blåbær og bringebær, og den andre med bringebær. Og for dere som har følt meg her en stund, vet at bringebær en av de beste tingene jeg vet. Elsker bringebær av alle typer former, farger, saft, gelé. Nei, gelé egentlig ikke så veldig glad i. Men ting med bringebær smak og bringebær lukt. Oh my god, nå skal jeg smake på den som bare bringebær. Eller? Hallon og vedelma. Vadelma var det, jeg vet ikke. Hallo, den her var så god. Enn så lenge så det nummer en. Blåbær. Skogsbær smaker den. Hallo, de her kommer til å bli favorittene mine, tror jeg. Oi, nå ble jeg veldig usikker hvem jeg likte best. Kanskje jeg liker skogsbær best. Herregud, det her var så godt. Nå skal jeg faktisk lage meg en bolle med det her, for jeg dritsulten. Å, herregud, så godt det var. Og jeg elsker å finne nye ting som jeg liker. Jeg blir så satt i de tingene jeg alltid spiser, at det Jeg skal bare pakke ut de matvarene her, og så kan jeg vise dere de andre tingene jeg har kjøpt. Oh, by the way, verdens beste is. Ingenting jeg blir mer glad av enn en skikkelig, royal, ekte vaniljeis. Faen hvor godt det Så her har vi dagens innkjøp. Det var jo de to her som jeg akkurat viste dere. Litt pålegg, yoghurt, og nå vil jeg absolutt anbefalt de i stedet for den. Granola som jeg alltid bruker sammen med kokos. Verdens beste brød. Altså, jeg innser nå at jeg har jo kjøpt nesten bare ting jeg dør for. Favorittene mine, denne safta her også veldig god. Zero med wild raspberry. Jeg har kjøpt blåbær og epler og druer. Egg, sitron, og så de her, som jeg lager grøten min på. Det 3 for 2 på meny. Det derfor jeg alltid kjøper liksom 3 her, 3 der.
og kaffe. Jeg lagde bare en sånn liten snacks. Da har jeg tatt, altså tok jeg begge yoghurtene, for jeg klarte ikke å bestemme meg. Og så litt sånn her, og litt blåbær, før jeg skal spise rester. For i går så lagde jeg en taco-gryte, og den er masse igjen av. Og da tenker jeg at jeg skal spise den her, og så skal jeg vise dere andre ting jeg har kjøpt. For jeg var på Rusta, og jeg var på Home & Cottage. Oi, så jeg er veldig spennende på det her smaker. Jeg skal melde ifra. Jeg fant ut, og det tror jeg at jeg liker den skogsbær best forresten. Ok, det jeg kjøpte på Home & Cottage, det var putetrekk. Er det ikke sånn typisk at man alltid kjøper putetrekk hvis man er ute og kikker etter ting? Så føler jeg at det alltid er putetrekk jeg kommer hjemme. Og det var rett og slett sånne her, for de tenkte jeg først at jeg ville ha i sofaen. Det er litt mer sånn her, litt sånn, å, det minner meg sånn Coco Chanel. Altså jeg skulle så gjerne hatt en Coco Chanel dress i den her, men jeg tenkte jeg skulle ha de i stua her bare for å få litt andre stoffer i sofaen. Den er jo velur, og jeg er drittlei av velur. Den sofaen skal ikke bli med meg på det nye stedet. Men jeg kjøpte to sånne her putetrekk, og hvis ikke de er fine her, så har jeg de bare ute. Jeg tror det var 25% eller noe sånt på alle putetrekk og litt sånt noe der. Og så var jeg jo da på Rusta. Nye bordbrikker, altså takk Gud. Jeg lurer på hvordan de her egentlig ser ut. Eller takk Gud, jeg er ikke så glad for bordbrikker egentlig. Det er jo liksom stoff, og jeg må vaske de hele tiden, men firkant av bordbrikker kommer jeg nå til å sette veldig stor pris på, fordi at de runde som jeg har, altså de her, de er forferdelige å dekke på med. Altså tallerken, kniv og gaffel og glass får ikke plass på en rund. Så nå har jeg noen nye sånne her i stoff, og det liker jeg. Jeg kjøpte jo 8 av de her. Ny tøymykner, hvorfor ikke? Jeg elsker jo å kjøpe vasketing, ting som skal til for å vaske hus, eller vaske klær og så videre, det elsker jeg å kjøpe. Søppelposer, fordi at jeg alltid donerer veldig mange ting. Vanlige søppelposer, for det er jo alltid kjekt å ha. Igjen, bringebær. Visste vi at jeg var så obsesst med bringebær? Men den her dusjåpa er en av de beste luktene jeg vet om. Jeg har veldig ofte den her i håndsåpedispenserne mine, fordi at jeg elsker å lukte sånn fresht. En deodorant, og det her var faktisk en gave jeg fikk av Anna, hun som fikser neglene mine. Det er en body scrub, og den her var jo bare lekker. Så det var vel det jeg rakk å tafse med meg, måtte jeg på å si. Altså, jeg har jo litt oppdatering til dere. Det er lenge siden jeg egentlig har liksom oppdatert på livet. Og jeg vet ikke helt om jeg klarer å bli helt komfortabel med det her nye setupet. Det har vært mye som har skjedd i det siste, og det har vært mange utfordringer. Det har vært mange ting som ikke har gått som jeg har ønsket. Altså, jeg står litt i en sånn der periode hvor det er sånn, jeg må velge litt i livet. Jeg må velge litt sånn karrierevalg. Skal jeg gå videre med dette? Skal jeg gå videre med dette? Hvordan forholder jeg meg til dette? For jeg merker nå, det har jeg merket lenge, at tiden strekker ikke til. Jeg er drittlei hjemmekontor. Jeg er demotivert. Ikke sånn på sosiale medier, men jeg er bare sånn demotivert. Fordi at jeg ikke ser noe ende, og jeg kan bli veldig fort negativ. Altså når ting ikke går sånn som jeg håper og ønsker. Sånn som for eksempel nå med huset, så har jeg på en måte støtt på så mange utfordringer når det kommer til alt av byggeprosessen egentlig. Altså jeg har tegnet huset helt ferdig. Helt ferdig på utsida. Jeg har ikke begynt helt innen da. Eller altså jeg har jo delt inn i alle rom og sånn. Men jeg har ikke begynt å liksom vite hvordan i praksis det skal gjennomføres. Med tanke på hvor skal vaskene stå, hvor skal doen stå. Altså sånne ting har jeg ikke startet med. Men jeg har delt inn alle rom. Tegnet hele huset på utsida. Dønn ferdig. Og nå kommer jo den verste prosessen, som er søkeprosessen. Og den trenger ikke å være så vanskelig, den altså. Men jeg har støtt på litt utfordringer. Naboer som må også være med på laget, som kanskje ikke helt er det. Fylkeskommunen har jeg vært hos veldig mye, og det har fiksa seg. Men det er ting som tar veldig lang tid. Så nå er det på en måte, i år har jeg bestemt meg for at det her er mitt år, hvor jeg liksom virkelig, virkelig kjører hardt. Og jeg kjører hardt i år, altså det er 100% sikkert. Med det her huset så er det veldig lite som skal til for at alt liksom tipper sånn tidsmessig. Men jeg står fortsatt litt der på litt sånn, hva skal jeg gjøre videre? Altså, skal jeg gå videre med for eksempel TV? Er det en greie? Er det et format man vil se meg i? Ok, hvis dere hadde hatt noen mulighet til å bestemme, hvilket TV-program ville dere sett meg i? Eller hva slags TV-format? Er det sånn, åh, jeg ville sett deg i dette TV-programmet? Eller, åh, egen serie, eller åh, du. Nå bare sier jeg ting, jeg sier ikke at det her skal skje, men bare, det er litt der jeg står, for hvis jeg skal de tingene der, så må jeg på en måte tenke litt annerledes på jobb
fronten som jeg driver med i dag. Det her var egentlig bare en sånn generell oppdatering på livet. Året mitt går veldig mye til å jobbe med ting jeg elsker og er glad for at jeg jobber med, og jeg er drittakknemlig for alt jeg gjør. Men man kommer inn i perioder noen ganger, så det er sånn, akkurat nå så er det liksom, det er litt for mye for meg til og med. Hvis dere skjønner hva jeg mener, altså det blir for mange småting hele tiden som jeg ikke rekker, og jeg hater å føle at jeg ikke strekker til. Verste tanken og verste følelsen jeg kan ha. Ja, nei, man kan ikke være god på alt. Så den dagen i dag, det har vært litt sånn, jeg sa til meg selv, bare gjør det. Spis lunsj med venninna di, fiks neglene, ta deg tid til det, for det er sånne ting jeg egentlig ikke tar meg tid til. Jeg er alt for streng med tid og med meg selv, og med å kose meg. Jeg vil jo ikke kose meg før jeg har liksom fått gjort alt jeg skal, og på det tidspunktet her så er det ikke mulig at jeg får gjort alt jeg skal. Herregud, nå bare skramler jeg. Jeg ville egentlig ha den vloggen her i dag, for jeg hadde lyst til å ha med dere på dagen. Rett og slett. Jeg håper dere har likt video, det tror jeg bare skal avslutte her. Ja. Men det var en liten update. Jeg har koset meg i dag, og jeg har fått testet det nye kameraet, og det var også litt hvorfor jeg ville vlogge. Jeg føler at kvaliteten på det her kameraet er bedre. Nå vet jeg ikke hvordan den stabilisatoren har vært gjennom den videoen her. Men jeg tror den er bra. Hvis du likte videoen, så gi den en tommel opp, og husk å abonner på kanalen. Jeg ser det er så mange som ser på videoen som ikke abonnerer. Bare trykk på abonner, helt gratis. Bare koselig å få dere alle med. Jo flere vi er, jo bedre. Takk for at dere så på. Hei! Merker du at jeg tør ikke å slå på den nye kameraen? Jeg gjør bare sånn. Hei! Først gjør jeg sånn her. Hei!